Han er jo en spesiell person, og man blir jo automatisk litt mer redd for å si noe dumt, eller at han skal synes vi er rare, eller noe sånt. Og så må man jo kalle han kongen og majestet og sånn da. Og det er jo litt rart. Ja, han preker med kongen om det, vel? Nei, hva er det man snakker med kongen om? I dag skal vi i hvert fall snakke om interessene våre og hva vi gjør på fritida. Og kanskje litt hva han driver med og hva han synes om å komme til Åmli. Kongens interesser, det er vel, etter det vi har sett og hørt, så er han jo glad i jakt og fiske og friluftsliv. Det var litt annerledes enn jeg forventet, for jeg tenkte han var litt mer sånn litt streng og ikke lo så mye, men det første han gjorde var å le når han kom inn, så da var det jo bra. Han var hyggelig, og han tok initiativ til å snakke, så ja. Ja, han hadde jo ganske god humor, og så ledde han veldig mye. Det var veldig, veldig kult, men vi var veldig nervøse først. Ja. Men det gikk veldig bra. Mye bedre enn det vi trodde, tror jeg. Det var skikkelig rart, for jeg trodde at, det skulle, at han skulle være sånn skikkelig alvorlig og bare sitte der, men han ledde veldig mye. Vi snakket om fritidsinteressene våre og hans, og hvordan Åmli var å bo i for unge. Ikke hver dag jeg har sett kongen, så han sa i hvert fall at det var greit å være her i Åmli, og at det er en grei plass å bo.